Dette er det beste fra Radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Velkommen til deg, Bjarte Paul. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, og hei til deg, Tore Sagen. Hei til deg, Steinar, og hei til deg, Bjarte. Hei til deg, Tore. Da har alle sagt hei til deg. Jeg har sagt hei til lytteren. Nei, hei til deg, lytter. Lytterperson, om du er gutt eller jente, kvinne eller mann. Eller skimail. Jeg håper vi har noen skimails. Ja, hvis jeg har skimail, så må du sende inn tekstmelding. Ja, og send bilde. Ja, så kan vi bli slags venner, for da kjenner jeg min skimail, og det er ikke så mange som gjør. Vet du hva, jeg har så lyst til å bli kjent med skimail. Og det er, kan godt hende at skimails er kjempehyggelig, det spiller ingen rolle, bare jeg blir kjent. Hvorfor med skimail. Hvorfor skulle det ikke være kjempehyggelig og veldig fordomsfullt av deg, og tror at skimails er noe mindre hyggelig enn andre mennesker? Nei, jeg tror ikke det, men vanlige folk er jo ikke så veldig hyggelige hvis du ikke kjenner dem. Nei, det er sant. Mm. Men nå vet vi hva som kommer til å skje når vi sier send inn bilde. Ja, nei, vi har ikke sagt send inn bilde. Jo, jeg sa det. Jeg sa det. Send inn bilde. Men det, jeg gidder ikke å få noen bilder fra internett. Men nå virker det som om det er også veldig fordomsfullt. I det en skimail skal sende inn bilder, så må det være et naken til grisete foto. Nei, ikke sant. Det er det de insinuerte. Mens det bør være. Hvis vi sier til alle jenter, kan du sende inn bilde av dere selv, så forventer vi ikke at det skal ligge og skreve i køyesenga deres. Nei, jeg forventer ikke at det skal ligge og skreve i køyesenga deres, men jeg forventer å se tits og penis i samme bilde. Nei! Nå, jo, fordi det er det du skal ikke overbevise. Hei, jeg skimail, tatt meg på rykk og litt eyeshadow. Nei, men altså, det må være en ekte skimail. Det er ikke så ljuger. Hva slags program er dette i ferd med å bli? Det er et program som er interessert i mennesker, og er også interessert i skimails, for skimails er også mennesker. Jo, jo. Ja. Ja. Vi er veldig interessert i kommentarer. Hadde vi sagt at vi er et program som er spesielt interessert i mennesker? Ja, sier du noe? Ja, jeg har ikke fått det med. Ja, må du følge med da, sa det jo nettopp. Ja. Vi er interessert i skimails, vi er interessert i folk som er litt annerledes. Ja. Altså, jeg synes vi skal lage vårt eget sånn Norges herligste, ja, hvor vi bare kommer i kontakt med noen herlige folk fra hele landet, for det er, jeg tror ikke Elvis-brødrene har tatt alle de herlige folkene som er i Norge. Nei, det tror jeg ikke. Det var ingen skimails, så vidt jeg kunne få med. Faktisk ingen skimails. Ja. Det var en fyr som bodde i en container på en søppelplass, men ikke noe skimels. Litt imponerende, kunne jeg hørt også. Velkommen i hvert fall, uansett, til dette menneskeelskende programmet, Radioresepsjonen. I går så la jeg ut på en skikkelig safari i Oslos gater. Hæ? For jeg var på jakt etter en tredemølle. Fant ut at jeg skulle kjøpe tredemølle. Du kom også i forkjøpet nå, Kjøstheim. Ja, det gjorde jeg. Men det fant jeg ut da ble alt for dyrt. Hvor mye koster det? Hvor ligger en tredemølle på? Nei, jeg tenkte jeg kunne få en tredemølle for 4-5 tusen kroner. Men dette er til deg og ikke til musa di, ikke sant? Ja, det er til meg, ja. Ja, det er til meg, ja. Har du mus? Nei. Nei, det har jeg ikke. Det var til meg, ja. Det skulle springe på hjemmet. Men så viser det seg at når du er i den... Du kommer ikke, altså bare sånn du vet det, dette her kommer ikke til å gå upaktet hen, det at du skulle kjøpe tredemøller. Nei, jeg skjønner det. Vi kommer til å kommentere det veldig mye. Vi skal snakke mer om dette på. Men fortell historien din ferdig. Men greien var det at jeg fant ut at de tredemøllene i den prisklassen som jeg hadde tenkt jeg eventuelt skulle legge meg på, de var så pass svakelige at de foreslo bare lett jogging og spasering. Så du kunne ikke løpe så fort du ville? Nei, så jeg sa hvis du skal... Hvis du tenkte, 100 kilometer i time? Ja, hvis du hadde tenkt... Ja, ikke 100 kilometer i time, men la oss si at jeg skulle springe i en time da, eller jogge en time. Så virker han bare en halvtime? Ja. Han ville falle i kne etter en halvtime. Vil den det, ja? Ja. Men hvor mye måtte du oppi for å få en skikkelig bra tredemølle? 89 000 eller noe sånt. Ja, altså, da var det uaktuelt, uaktuelt for meg. Ja. Det skjønner jeg. Jeg mener, altså, ja. Nei, du kan jo faktisk være medlem i SATS altså nesten 2 år for den prisen her. Jeg tror det heter SATS. SATS, ja, unnskyld, beklager. Du kan være medlem av SATS nesten 2 år for den prisen der. Ja, det er sant. For jeg hadde tenkt at hvis jeg fant en til halv pris, så kunne jeg si opp abonnementet mitt. Så hadde jeg tjent inn det på ett år. Sånn, ja, du vet sånn hvem som kjøper tredemølle, Kjøstheim? Nei. Det er folk som tror de kommer til å bruke den. Ja. Ja, og som bare stur den vekk. Og så sa du også, jeg kan ha den under sengen. Det er veldig smart, jeg kan ha den under sengen. Men du kan ikke ha den under sengen, alt for svært er det, skjønner du? Du har rett, jeg kan ikke ha den under sengen. Nei. Det er så mye annet under sengen, og det er også fra før, altså det er ikke plass. Men har du så dårlig helse du, at du må på tredemølle? God helse du, Bjørn. Ja, nei, men jeg har funnet ut, jeg er såpass gammel at jeg, hvis jeg skal overleve eller være her på jorden et par år til, så må jeg ta meg sammen. Men det dilemmaet ditt er jo at du, som du fortalte til oss i går i lunsjen i går, at du ikke orker å dra ned til treningsstudio som ligger cirka halvannet minutt unna der du bor. Så derfor skulle du kjøpe en tredemølle til 9000 kroner. Ja. Men du gjorde ikke det?
Jeg gjorde ikke det. Så du har lagt det på is, eller blir det noe av? Jeg har lagt det på hylla, rett og slett. Sånn at jeg, så det er hyllelagt? Ja, det er hyllelagt. Sånn at jeg, kan du legge den på hylla, faktisk? Nei, no, det var sånn metafor. Det var å ødelegge humoren i programmet. Det var det var bare å beklage. Det er rart at jeg som programleder skal ødelegge humoren. Ja. Sånn at nå vurderer jeg å spasere det halvannet minutter ned til treningsstudio. Ja. Og så gå tilbake igjen, eller? Og så har du fått treninger. Ja, ja, det kan du si. Det har jeg, men jeg må jo gjøre litt mer enn det. Apropos treningsutstyr, for det er, du er den jeg kjenner som kjøper mest av det, uten å bruke det. Men jeg bare, bare lurer på, hvordan går det med de manualene du kjøpte, som du holdt på å få brokk av da du kjøpte ned ja, i byen? Ja, de ligger også under senga. De ligger under senga. Ja. Men de kan du legge på hylla igjen, tenkte jeg da, hvis vi skal fortsette den humortrenden som jeg hadde i sted. Ja, morsomt. Mm. Så ligger det et tørkestativ også under senga. Akkurat, men det kan... Men jeg kan ikke trene i. Det, eller det får vekk. Du er såpass liten og spe at du kanskje kan bruke det som sånn akrobatikkstativ. Jeg har tenkt tanken, men jeg har prøvd. Det funker ikke. Det er ikke det, nei. Du ble ikke ødelagt sammen. Til det, nei. Jo, det knekker sammen. Det er ødelagt trekkstativ du har. Nei, det funker sånn halvveis i hvert fall. Men så det endte med, American Idol på fjernsynet. Det ble ikke noe spennende. Vi vil ikke snakke mer om det, eller? Vi vil ikke snakke mer om American Idol, eller? Nei. Øl og røyk, American Idol i stedet for, ja. Nei, rødvin faktisk. Så råflott da, så fisefint. Ja, fisefint. Det er vanskelig. Og ekstravagant. Jeg tenkte altså for andre folk som kanskje er 40 år og som hører på dette programmet. Fattige 40-åringer. Ja, så man har barn og familie og bil og gjeld og hus og sånn. Jeg tenkte, når de tenker på det, så tenker de, for en raring, for en merkelig fyr som bare drikker rødvin og holder på. Ja. Det var så vidt. Skal vi tenke litt på det? Ja, nei, ikke tenk på det. Jeg tenker masse på det. Tore, har det skjedd noe i ditt liv i løpet av de siste 24 timene som har vært å nevne på radioen? Jeg fikk en kylling av mora mi. En kylling av mora si! Jeg fikk en kylling av mora si! Jeg fikk en kylling av mora si, du? Jeg fikk en kylling av mora mi, tok med meg hjem. Var det ikke bare halv? Nei, det var en hel kylling. Fikk en hel kylling av mora mi. Og så tok jeg meg hjem og drakk i røven jeg og spiste kylling. Fy! Det er ikke noe bedre han. Det er nesten Superman da, dette. Jo da, så det var god kylling, eller? Ja, kyllingen, nygrillet kylling er jo for, det må jeg bare beklage overfor lyttere og alle andre entusiaster av taco. Min livrett er jo nygrillet kylling. Ja. Også sånn at man i tillegg at man skyver chipsflak inn mellom kyllingkjøttet og skinnet. Du kan også ta av skinnet, og så ta potetgull og rulle potetgullet inn i skinnet, og så spise det. Har du prøvd det? Du presenterer det som gjøn, men Nei, jeg presenterer ikke som gjøn, det er en av mine, altså det er ikke min favorittretter, men favorittsnacks. Ja, det funker kjempebra det. Supert, helt kjempebra. Men jeg liker lår bedre enn brysten nå. Nei, du er på en lårparede du nå. Ja, akkurat. Men hvorfor, jo, jeg bare tenker når din mor spenderer kylling på deg, at du ikke lagt pannekaker nå, så kunne du raspe kyllingen av eller kyllingkjøtt av. Crispy chicken. Ja, ja, rett og slett. Ja, nei, men jeg liker det rene. Jeg vil bare ha en kylling, altså et dyr som er stekt. Mm. Jeg merker at, for vi har jo felles mor i Tore. Ja, riktig. Jeg synes det er, da du fortalte dette her på vei i bilen i dag, at du hadde fått kylling av mutteren, det ble rett og slett litt misunnelig. Mm, og dette, hvis mutteren hører på, og det vet jeg at hun gjør, så vil jeg også gjerne ha kylling. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Hei, jeg heter for Timothy Earn, og jeg studerer ved NTNU Universitetet i Trondheim. På fritida så liker jeg å dra på byen sammen med venner, drikke pils og prate skit. Timothy Earn driver i dag ved siden av studiene et svært vellykket og raskt voksende foretak som spesialiserer seg på utelivsformidling i Trondheim by. Ja, det begynte med at jeg fant ut at studielånet ikke trakte. Skulle jeg kunne leve et respektabelt studietliv, så jeg startet utelivsformidlingen for å tjene noen ekstra kroner. Ideen gikk ut på at folk i Trondheim, og spesielt studenter, hadde problemer med å finne den riktige utestedene som passet for sine behov. Utelivsformidlingen, du snakker med Timme til Jørn. Hei, det er Karl Rudiage som ringer deg. Hei, Karl, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg skal nå ut på byen i kveld, og jeg lurte på om du kunne komme med noen anbefalinger til stedet jeg kan dra. Klart jeg kan det, Karl. Hva for sted er du ser for deg i kveld, da? Nei, et sted med masse penne jenter, god musikk og lave priser. Ja, skal vi se her nå, Karl, på søkekriteriene så får jeg opp rett i bare, ikke bare bar, barnålen, barkebilden, barn og voksne, barnslig, the barn, på solsiden, og bare bar og barnemishandling i Søndre gate. Men det var jo bare utse med bar i navnet det. Du er ny i byen, forstår jeg, Karl. Ja, jeg har nødt til å flytte inn til byen, jeg. Her i Trondheim så finnes det bare utesteder med bar i navnet. Å, gjør det? Det visste jeg ikke. Tusen takk for hjelpa. Bare høggelig, Karl, og ha en fin kveld på byen, da. Takk for det. Ha det bra. Ha det.
Det som er så interessant med Trondheim er at steder med bar i navnet mer eller mindre har tatt over hele utelivet. Og aldri før har det vært så mange barer som heter noe med bar. Det er jo klart at det er veldig morsomt og humoristisk, men samtidig så blir det vanskelig for folk å finne frem, og det var jo igjen mye av grunnen til at jeg startet utelivsformidlingen. Timothy Earn og utelivsformidlinga hadde i 2007 en omsetning på hele 66 millioner kroner, og det ser lovende ut for 2008. Trondheim kommune opplyser at det er hele 35 søknader om skjenkebevilling inne fra serveringssteder med nettopp bar i navnet. Utelivsformidlinga, du snakker med Timothy Earn? Ja, det er Knut Apenes som ringer. Hei, Knut. Hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Nei, jeg skal nå ut på liv i kveld, så jeg lurer nå på hva for steder som passer for meg. Hva for agenda har du i kveld, Knut? Nei, jeg har noe lyst til å danse. Hva for dans da, Knut? Ja, salsa, rumba og engelsk vals. På søkekriteriene så får jeg opp dansbar, rett i bare, millibar, bark, berry, barselavdelingen, barnis, tagbar, og jeg tar den bare i Bunkegata. Ja, kan jeg få det her på SMS? Det kan du. Ha en trivelig dag på byen, da. Ha det bra! Ha det bra! Timothy Earn og utelivsformidlingen har i dag 40 ansatte og har flotte lyse lokaler midt i Trondheim sentrum. Snart åpner det filialer i alle de store norske byer, og selskapet skal børsnoteres i mars. Så man kan vel trygt si at det går bare bra for Timothy Earn. Takk for i dag. Ha en trivelig dag. P3. Dette er P3. Baby, I don't see you running up to daddy telling him I'm your guy. Well, with my father, it's complicated. I will tell him I don't believe you, baby. I dag skal jeg anmelde filmen Dirty Dancing. Filmen er 100 minutter lang. Regien har Emil Ardolini. Han har også skrevet filmen. I hovedrollene finner vi det ubeskrevne bladet hvis man ser bort fra at du hadde en rolle i storfilmen Ferris Bueller's Day Off fra i fjor, Jennifer Grey som jomfruen Frances Houseman, og den firskårne Patrick Swayze som kvinnebedåren Johnny Castle. You gotta stop it now. I know what I'm doing, Penny. I'm scared of everything. Most of all, I'm scared of walking out of this room and never feeling the rest of my whole life the way I feel when I'm with you. Frances Houseman kommer fra en fisefin familie hvor faren er lege og greier og greier. De er på sommerferie for de vellykkete på et sted som heter Catskills. Her kan du spille minigolf, padle og kose deg hele sommeren med tjener og fullpensjon. Men baby, som Frances ble kalt, nøyer seg ikke bare med å ta for seg fra feriestedets koldtbord. Hun er i puberteten. Hun vil ha mer. Hun vil ha pikk. Hun oppdager en slags subkultur ute på Catskills, hvor flere av de ansatte møtes for å danse dristig til funky afroamerikansk musikk, samtidig som de drikker flaskeøl. Der faller hun pladask for danseinstruktøren, råskinn og sexbomben Johnny Castle. Johnnys dansepartner blir selvfølgelig gravid, og baby hjelper gledelig til økonomisk med abortering av Johnnys foster. Her hadde jeg egentlig store planer. Jeg hadde tenkt at Swayze, Grey og regissør Ardolini skulle sitte i et slags panel mens jeg var programleder. Vi skulle hatt en samtale om filmen Dirty Dancing mens vi ny og ned kikket på filmen, og kanskje til og med gått litt i dybden i ny og ned i tillegg, hvem hva vet jeg. Holder vi det som vi har erfart tidligere vanskelig å få ut alle? Tidsforskjell gjør det heller ikke noe enklere. Fuck it. Jeg går videre med anmeldelsen av Dirty Dancing. Filmen slik jeg ser den er nok en ynkelig politisk kommentar. Feminist og regissør Ardolini prøver tappert å slå et slag for kvinners rettigheter og selvbestemt abort, men det faller igjennom som en sekk med poteter. Livet eksisterer fra unnfangelsen, og vi som mennesker har ingen rett til å gå imot Gud og si at det er lov å myrde det før den 12. uke. Dette eklektiske makkverket er som et politisk statement helt meningsløst. Hvis du har sett et dødt foster i all sin grusomhet, vil du nok forstå at dette er liberalt nonsens som bør rives opp med roten og kastes på den politiske skraphuen. I tillegg prøver Ardolini å kanalisere sin kamp for kvinners rettigheter gjennom den ynkelige karakteren Baby, som reiser seg som en full føniks fra de penisløses aske. Kvinner bør ikke inneha styreverv. Kvinner bør nektes å ha ledende stillinger.
Kvinner bør ikke ha stemmerett. Kvinner bør holde seg inne blant hjemmets fire vegger og stappe brystvortene sine inn i kjeften på spedbarna sine mens de rører i grøten. Nei, Hollywood! Denne må dere lenger ut på baklandet med. Terningkast 1. Hallo, det er Tore. Hei, Tore-mann. Det er søstre de som ringer deg. Hallåi. Hei, Trude. Alt vel? Jo, da skal ikke klage. Jeg subber rundt opp i leiligheten og lever livets halvglad der, jeg. Så jeg skal ikke klage. Sikkert folk som har det jævligere enn meg, vet du, i Darfur og i Somalia og i Irak. Jeg var sykemeldt fra Babyland forrige uke. Jeg tror kanskje jeg har dratt på meg sånn der kronisk utmattelsessyndrom, sånn der ME. Jeg var så himla sliten da jeg kom hjem fra jobb her om dagen. Men jeg går vel over av seg selv hvis jeg tar noen vitaminer, en flaske smidende og faris og en runde med vibrator, tenker jeg. Ja, det er greit. Jeg tror det, men hvis du tror at det er ME, så må du få sjekke det, for det kan jo være litt alvorlige greier, det kan det ikke det? Jeg merker at spenningen er på vei ut av kroppen allerede, jeg tror man. Tror du, hva driver du med nå? Dæven, den satt jeg der, satt den som skulle være, ja. Er det greit at du ikke onanerer mens vi snakker sammen? Slapp av, Toremann. Vi har badet nakne sammen vi mange ganger da vi var små. Ja, jeg husker det, men da var vi jo unge, Trude. Hvordan går det med Ømer, da? Tyrkeren? Nei, det går så bra med tyrkeren at Ømer, han klarer seg da, vet du. Han har ikke sett den de siste par dagene. Tror han har noen smugleropplegg på gang. Enten så er det kjøtt, eller så er det katt. For alt jeg vet, så kan han stå opp i tollen på Gardermoen med en hockeybag med katt og en finger i rassen, Toremann. Det er ikke første gang for å si det på den måten. Ja. Nei, vi lever i et forhold der vi ikke blander oss så mye borti hverandre, vi. Så lenge han ikke treffer andre damer eller tjener penger på trafficking, så blander jeg meg ikke borti, nei, Toremann. Nei, det er veldig liberalt og fint, da. Tror jeg kanskje har en kule i venstre brøstet, Tore. Kan ikke du komme opp og kna meg litt etter jobben da? Kjenne etter om jeg har fått brøstkreft? Kan ikke Ømer gjøre det? Det er liksom litt rart at jeg skal drive og... Ja, hvis du skjønner. Er det så rart at jeg spør broren min om han kan kna og elte pattene mine på jakt etter kreftsvulster? Fy faen, Tore, det er søskenkjærlighet. Ja, det skal jeg si deg. Jeg skal ikke antaste deg da, vet du. Men hvis du vil, så kan jeg sjekke deg på prostatakreft, din lille fløtepuss. Jeg vet akkurat hvor kjertet han ligger. Jeg har gjort det mange ganger på Ømer. Ja, jeg sier ellers takk, jeg tror det. Ja, gjør du vel. Ja. Kanskje jeg smelter på tjukken igjen da. Jeg er ikke helt sikker. Det kan være at jeg er litt oppblåst i magen etter noe gammel sushi takeaway som jeg åt forrige dagen. Hadde ligget en uke da, men jeg stekte den opp igjen og greier da. Smakte helt dårlig, men du vet jo aldri med den japaneser-maten. Stikker uansett opp på Volvo i ettermiddag og fjerner fosteret, hvis det er det der. Eventuelt så tar jeg en tarmskylling da. Så anyhow, så blir du ikke onkel på en stund da, Toremann. Nei, men det er jo greit det da. Kan ikke du ta så komme opp en tur etter jobba? Jeg har fått i meg litt tabletter igjen, ja da. Ikke noe å snakke om, altså. Bare litt solpidem, sopiklon, immovan, flunnipan, mogadon, og så har jeg prøvd litt grann allopamen nå. Rohypnol, mianserin, tolovon, barbital, midasolam, skal se hva står det her, saleplon, vival, stensolid, rivitril, dormikum, sobril, apodorm, sanor og vinylbital. Men du kan jo stikke opp for å sjekke om AMK har vært å pumpe meg. Og så kan du ta med deg en pakke med familie der, da, vet du. Og en 4-pack med Pepsi Max. Så koser vi oss med America's Funniest Home-video. Så kan vi gjøre det, Toremann. Det kan vi gjøre, Trude. Ja, så koselig. Ja, da ses vi etterpå. Ja, ses etterpå, da, Toremann. Det gjør vi. Ja, klar jeg, vet du. I like måte. Du er broren min, du. Ja, det er jeg. Det ses. Ja, det er så fin, da, Toremann. Ja, fin. Klar jeg. Ja, ha det da. Ha det da. Ha det da. Ha det da. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Det gjelder greia, liksom. Oh, ja. Vi må alltid skal begynne å gjøre. Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Det er, ja, akkurat. Det er mange som sender inn tips og triks til oss, som er veldig bra, og som er altså helt klart innenfor hva skal jeg si, tips og triks-rammen. Men så er det noen av oss som prøver, til den siden siste, at man prøver å lure oss og tro på tips og triks som dere har finnet på der ute. Blant annet så var det et banos og noe greier. Hva var det? Kan ikke du lese det? Ja, det var en som foreslo at hvis at dusjkabinettet blir så skittent at du ikke får det rent, så smør på med banos, eller eventuelt banan, og tørk av, etterpå, eller la det stå tørke litt, og så tørk det av.
Jeg, det veldig stygt. Det veldig stygt, ja. Det veldig stygt å gjøre. Prøve, det akkurat som å prøve å få mange, mange mennesker i Norge til å smøre inn dusjkabinettene sine med Banos. Det dårlig gjort. For men det ingen som vet her med sikkerhet at det ikke et tips som fungerer. Ja, men hvis du har sett Banos noen gang, Tore, har du sett det? Jeg har aldri sett Banos, for å være helt ærlig. Ok, så du, derfor skjønner ikke du hvor ille dette tipset er. Nei, men du kan for eksempel se på tips som går på at man kan bruke ketchup for å fjerne rustflekker, som jeg også har hørt om. Hvorfor skal man ikke kunne vaske dusjkabinettet sitt med Banos? Altså det å prøve å fjerne rustflekker med ketchup, det greit, for da tar du litt grann ketchup på en rustflekk og så gnir du. Men hvis du da tar og så smører Banos på hele dusjkabinettet sitt. Ta det på utsatte steder i dusjkabinettet med det da. Ja, men da har du ødelagt et dusjkabinett, og du, jo, du jeg kan faktisk, det tror jeg faktisk. Det ingen av oss som har prøvd dette tipset her, men det som slår meg nå at det kan jo tenkes at dette triks. La oss ikke snakke mer om Banos i dusjkabinettet. At dusjkabinettet blir selvlysende, for eksempel. Nei, det blir bare luktende Banos, og så blir det ekkelt og lukter dritt, og så må du kaste det i dusjkabinettet, så koster det 10-12 tusen for å få et ordentlig dusjkabinett tilbake. Du kan vaske det med ketchup etterpå, da. Nå er det nok. Nå er det nok. Nå skal vi gå ordentlig i gang med tips og triks, og ordentlig fine tips og triks som lytterne har sendt. Jeg har et ordentlighet som er enkelt og genialt. Jeg har aldri tenkt på det før. Tore sier han pleier å gjøre dette her. For meg er det helt nytt. Hør på dette her. Den kommer fra Vekt 23. Hei, Vekt. Tips. Når oppvaskbørsten begynner å bli litt guffen, sett den en runde i oppvaskmaskinen. Vet du hva? Det kjempesmart. Ja, har du gjort det, Steiner? Jeg har aldri tenkt på det før. Ikke jeg heller. Men kan man gjøre det med dobørsten også, da, kanskje? Ja, det tenkte jeg også på, men det tror jeg helst du ikke skal gjøre, altså. Det kokes vel nærmest inn der? Kan ikke, nei, det gjør altså, ikke det. Det kokes ikke helt, 65 altså. 65 grader, tenker jeg, på det varmeste i en oppvaskmaskin. Jo du... da! På min oppvaskmaskin, som jeg hadde før i hvert fall, som jeg ikke har noe lenger, så sto det 65 grader. Det var det varmeste man kunne ha. Det 65? Lavet. Det er jo ingenting. Nei, det er ingenting. Ja, du ryker faktisk... jo ut av min oppvaskmaskin hjemme hos meg. Jeg tror det er en gammel modell. Men det er fordi jeg... det er vanndamp, den er i den. Ja, jeg vet det. 65 grader varm vanndamp, det er klart det ryker. Men jeg tror ikke du får noe som vaskemaskiner som blir noe særlig varmere enn sånn 70-75 grader, hvis det... Så han sa jo akkurat 90, bare 90 grader, sa du ikke det? 65 grader, sa jeg, at det var det meste. 95 grader, ja. Ja, 95. Så den humoren der, den skjønner jeg ikke. Det er som å si, det er som når vi sitter og ser på film sammen, hvis vi hadde gjort det, og så er det bildet av en ape, så sier jeg til Bjørte, det er faren din. Det er sånn type humor. Sånn type humor skjønner ikke jeg. Ja, jeg Bjørte likte det godt. Ja. Jeg vet hvordan det er. Eller se hva, Bjørte, det er faren din. Ja, eller en flodhest, så sier jeg til deg, Tore. Det er deg. Ja, eller det er broren din. Ja, ja, ja. Men... Eller kan man bare si sånn, hei, Tore, Bjørte er ape. Ja. Ja, det er ikke helt det samme. Nei, men det er det morsomt da. Ja, det er morsomt. Hvis det er morsomt, det er morsomt, det er opp til hver enkelt. Men jeg kan trekke frem min gamle Kina-restaurant-historie fra Stavanger. Gjør noe det da. Er ikke egentlig det tips- og triks-spalten? Det er kanskje det, ja. Kina-restaurant-historie. Dette er ikke mimmer om gamle Kina-restaurant-spalten. Jeg har vært så sjelden på Kina-restauranter at jeg må få lov å minne om den. Jeg har lyst til å ta det frem. Okay. Hold kjeft nå, Bjørte. Okay. Kan Bjørte få ta Kina-restaurant-historien i time to? Du kan få starte time 2, du, med Kina-restaurant-historien, men husk før første melodi. Det er ditt eget ansvar. Nei, ikke før første melodi. Hvorfor ikke? Vet du hva, dere er så ustrukturerte. Selvfølgelig, hvis det er nyheter, så er det en jingle, så er det en musikksnutt, og så er det der Bjørtes Kina-historie. Egentlig så skal du ikke si jingle og musikksnutt. Kan du holde kjeft nå? Okay. Kan du slutte å spise twist før sending? Du blir helt gæren av det. Det er Tore som serverer. Ja, jeg skal slutte. Merete fra Trondheim har sendt et tips til oss. Nei, Merete. Mer te, mer kan du prøve, kan du snakke uten å le? Er det, tror du det er mulig? Ja. Si noe. Si hei, jeg heter Bjørte. Jeg er 49 år. Hei, jeg heter Bjørte. Jeg er 49 år. Men det stemmer. Ja, det lar det stemme. Klarer du ikke? Hei. Si det. Jeg heter Bjørte. Jeg er en rev. Det er veldig humoristisk sagt. Nei, det er ikke humoristisk. Stakkars fyr, han klarer ikke å... Si det. Hei, jeg heter Bjørte. Jeg er en rev. Si det sånn. Hei, jeg heter Bjørte. Jeg er en rev. Hei, jeg heter Bjørte. Jeg er en rev. For det er greit å smile når du snakker, og det er bare en fordel også. Ja. Nå tar jeg tipset fra Merete til Trondheim. Merete. Det er min humor. Hør nå, er jeg så sint. Knapp det blant den. Hvis du ikke har noe annet enn et toastjern på kjøkkenet ditt, så kan du godt lage egg og bacon i det. Det tror jeg ikke noe på. Da får eggene brødskiveform også. Hilsen Merete fra Trondheim. Tror du ikke noe på at du kan steke egg i et toastjern? Kanskje man kan det. Ja. Men du kan ikke lukke en lokke. For da sprekker jo blomma. Nei, skjønner du ikke oppbyggingen til et toastjern? Det er jo hult. Jeg har drivet med toastjern i mange år, jeg stender. Fortell meg om toastjern. Toastjern er som et vaffeljern, bare at det ikke er vaffelform inni. Nei, det er det ikke, for det er plass, skal være plass til noen brødskiver inn der, ikke sant? Ja, men så kan du ha litt løft på da, men du kan ikke steke et speilegg inni et toastjern. Det er jo en nedsenkning der, som du har brødskiver i. Du kan ikke legge på lokket.
Ja, det vet jeg ikke. Du får høre med Merete om. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na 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 ra. Na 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 ra. Det er bra tips, altså. Na na na. Tips og triks. Jeg vil gjerne begynne med et triks ja, som er spesielt til meg fra Ante. Hei, Ante. Hei, Ante. Det er, står, hvis Tore skulle være uheldig og få hull i radiatoren, dette går jo til alle der ute som har radiator, eller problemer med hull i den. Har du radiator? Jeg har radiator. Det på har Mercedesen min kan han ifølge min morfar, altså Ante sin morfar, gamle Ante, helle kanel i radiatoren. Dette vil tette hullet. Dette her er også litt sånn skummelt triks ja, men, for det kan være sånn her hei, har du fylt feil bensin på bilen din? Hell sukker på tanken, da skal det gå veldig fint. Det skjønner vi at det er ikke et ordentlig tips. Man skjønner ikke det, altså hell kanel på radiatoren. Det høres ja, men ikke jeg synes det rimer med tanke på at det gamle festtrikset med å spise en, ta en spiseskje med kanel i munnen, så tetter jo munnen seg igjen og klarer så vidt å åpne den. Det kan jo være en sammenheng der, at det er et slags binde- eller limemiddel som vi ikke var klar over. Kan, ja. det kan være det, men det kan være og at du skal, det kan fungere med Banos. Hvis du smører Banos. Det er reveriet, nå er det rev igjen. Bjørte, jeg lurer på om du må gå ut litt grann. Må jeg det? Ja, du må gå ut litt grann. Okay. Og så må du skamme deg litt grann, for det kommer så mye feil. Bare gå ut litt grann. Tar vi noen tips og triks så lenge? Ja. Du må ut i 50 sekunder. Jeg roper på deg igjen. Og så bare gå og tenk litt på den her Kina-restaurant-historien din imens. Ja. Sånn. Ja, fint. Ja, men så, ok, så du tror at kanel på radiatoren er et godt tips, Tore? Ja, jeg vet ikke, men det kan jo være et midlertidig triks som man kan bruke hvis man får problemer langs veien. Mm-hmm. Det har vært et forsøk i hvert fall. Husker selv, da jeg var russ, så måtte vi stjele tyggis på en bensinstasjon, fordi det var hull i bensintanken. Da måtte alle tygge tyggis, og så skulle man feste det på hullet i bensintanken. Akrobat, ja. Fantastisk triks. Jeg vil så ta et her fra Løvelars. Hei, Løvelars. Han skriver, hei gutter. Hei, sant? Hei. Her er to oppskrifter. Han har en veldig morsom oppskrift. Han beskriver en nydelig saus her og en dessert, og han skriver nydelig saus til kylling og fisk. Ta en liten pose pianøtter, en boks hermetiserte tomater og en boks kokosmelk i en blender. Varm opp, og voilà! Det skal vist være veldig godt, da. Veldig godt. Dessert, bland litt honning med naturell yoghurt. Den kunne vi vel fra den før. Den kunne ikke jeg, men. Nei, men det er ganske godt, ja. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Hør på radioresepsjonen på NRK P3. Og Bjørte ble sendt på gangen i stav fordi han ikke klarte å ta noen ting alvorlig. Nå har han sånn roet seg litt ned. Skal vi rope han inn igjen? Bjørte! Hei. Hei. Hvordan går det? Jeg hadde ikke trodd at jeg måtte være ute på gaten så lenge. Nei, vi tenkte det var så utrolig deilig og rolig og fint her når du var ute. Jeg forstår det. Så det ga litt mer smak, men jeg tror ikke vi skal gjøre det så mange ganger igjen, altså, hvis du klarer å oppføre deg, selvfølgelig. Jeg skal gjøre mitt beste. Ja. Ja. Det var snakk om 50 sekunder. Og så er du rev nå? Nei, nå er ikke rev lenger. Ikke rev lenger. Nei. Hva har du gjort for noe mens du var ute på gangen? Nei, jeg har bare ventet, og da er det sånn lite kikkhull inn i døren. Ja. Så jeg har bare stått presset med nesen inn til døren og kikket inn i dette lille hullet. Og så du bruker ikke øyet når du... Nei, nesen ble liksom presset inn til... Du stakk ikke nesa inn i kikkhullet? Nesehull, det er nesehull, er det ikke det? Nei, nå... Men nå, vi venter jo spenning på... Ja, du har ikke forberedt Kina-restaurant-historien din? Var det du skulle tenke litt på den? Ja, jeg har tenkt litt på den. Og Kina-restaurant-historien min kom jeg på. Jeg tror bare Tore og jeg skal lene oss tilbake, så kan du fortelle. Ja, altså Kina-restaurant-historien kom jeg på da vi tidligere i sendingen snakket om at du kunne kaste oppvaskbørster inn i oppvaskmaskinen. For mange år siden så var jeg på Kina-restaurant i Stavanger, og da satt... Ja, tusen takk. Da fikk jeg et bord som var like ved inngangen inn til kjøkkenet, og så ble døren inn til kjøkkenet stående oppe litt for lenge, og da så jeg at de plasserte alle doringene på Kina-restauranten i oppvaskmaskinen. Og vasket de der. Det er jo en god Kina-restaurant-historie, det. Ja, ikke sant? Ja, det er ikke greit, da. Hva het den restauranten? Jeg husker det ikke. Ching Chang Kina-restaurant? Det var Hasselas. Hvorfor det? Hvis Ching Chong betyr den gyllene hane, for eksempel, ja. Så er det ikke så... Den gyllene hane Kina-restaurant. Ja, ja det var kanskje det. Du tenkte på The Golden Cock. Ja, akkurat. Ja vel, så det var litt ekkelt da. Ja, det var småekkelt. Tror du de lærer det på Kina-restaurantskolen og putte altså, de dolokkene inn i oppvaskmaskinen? Nei, vet du hva? Det tror jeg ikke. Nei. Hvilken skole tror du de lærer det på?
Kina-restaurantskolen? Nei, han sa nettopp at de ikke lærer det der. Men jeg tror ikke de lærer det. Dette tror jeg det er noe, en dårlig vane som disse eierne her hadde fått hjemmefra. Så ingen skoler som har det som pendler? Nei, det tror jeg ikke. Mulig er det noen kveldskurs eller noe sånt på voksenopplæringen som har det der greiene der? Muligens. Ja, ja. Kanskje de lærte på morsmålsundervisningen sin? Ja, og her i Norge, så var det sånn på kødd sånn, og her i Norge så putter vi alltid dosete inn i oppvaskmaskinen. Så yes. Det kan dere gjøre hvis dere skal starte Kina. Som en revehistorie, rett og slett. Og så hadde de skjønt at det var revehistorie. Også, ja, ikke sant? Det er så typisk sånn misforståelser. Ja. Sånn kulturforskjeller kan være så vanskelig. Ikke tull med kulturforskjeller. Nei. Nei, ikke gjør det. Nei. 3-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 
Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Ja, faen, det vanskelig, ass. Det må jeg velge den ene. Dilemmas, dilemmas, dilemmas. Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Og jeg har lyst til å ta et lite reprisedilemma, ja, som vi har hatt tidligere, men dette her er altså da en lytter som har sendt inn dette dilemma på nytt, sikkert da uvitende om at vi har hatt det tidligere, men for Kim Alfons så skal vi gjøre dette. Hei, Kim. Og da er det, han skriver at dette er en meget aktuelt dilemma her, litt rund og glad, eller tynn og litt grinte. Og da tror jeg vi snakker om det motsatte kjønn da. Ja, ja, så du, altså kvinnen, hvis man foretrekker kvinner da? Ja, altså, eller for kvinner så vil det jo da også være det samme, ikke sant? Mm. Det er derfor jeg hadde motsatt kjønn for å være litt smart. Tjukk og blid og tynn og sur? Nei, litt rund og glad, eller tynn og litt grinete. Ja. Det, jeg er veldig glad i glade personer. Jeg holder ikke ut til det sånn sure folk, så jeg går for rund og blid, jeg. Mm. En bolle med glinsende røde kinn. Mm. Et fett fjes, rett og slett. Et fett fjes, men sprut blid hele dagen. Ja. Ja, er ikke det mye bedre? Jo, enn et beinerangel som skjærer seg opp på kveldstid. Ja, jeg vil bare si at jeg synes at det fysiske har såpass mye å si når det gjelder et forhold mellom mann og kvinne, at jeg går for en slank og selvskapende. Det er ikke slank det jeg snakker om her, det er tynn, og du vet hva tynn er, det er ikke slank. Slank er på en måte, da har du former, mens tynn, da kan du gjekke en ølflaske på hoftebeinet, hvis du skjønner. Det er sånn type humor, ja. Ja, det er sånn type humor det har blitt. Ja, men og det elementet med selvskading var noe som plutselig kom inn her nå. Ja, men det er jo litt grinte, så er det lett å ta ut til kniven. Hvis du legger til så mange egenskaper til den tynne, så velger jeg den tjukke, jeg. Ja, da tar vi tjukke alle sammen, da. Tre på tjukke, da. Kjempebra. Tore? Jeg kan ta et som er fra Erling N. Stensland. Hei, Erling. Erling N. Stensland, altså en i rekken, eller? Ja, akkurat som Guns N. Roses, okay. Så heter han Erling N. Stensland. Skjønner. Få en kulepenn stukket hardt i øyet, eller få brennmanet i øyet en gang i uka. Og jeg må si, jeg vet ikke hvordan en brennmanet reagerer når den kommer i kontakt med øyet. Nei, det vil ikke først og fremst snakke om hvordan brennmaneten reagerer. Det er vel hvordan du reagerer når du får en tråd i øyet. Jeg bare lurer på om man får den samme smerten på øyeeplet som man får hvis en brennmanet for eksempel kiler deg over rumpa. Ja, men var det snakk om at du skulle få den brennmaneten en gang i uka? Den får du en gang i uka. Jeg tror den kulepennen stukker hardt i øyet en gang. Men den kulepennen kan jo da gjøre kål på øyeeplet ditt ganske greit. Ja, mest sannsynlig gjør den jo det. For hvis det stikker hardt, det snakker jeg om, det er snakk om å få kulepennen, altså øyet sittende fast på kulepennen. Ja, men nå er det egentlig ikke noe snakk om skadeomfang her, det er snakk om hva du er villig til å gjøre. Om du vil da få stukket ut øyet ditt hardt med en kulepenn, og ferdig med det, eller få brennmannet og gruer deg til det? Brennmannet gruer meg til det. Jeg tror jeg går for kulepenn, men da skal han eller hun som stikker den kulepenn hardt i øyet, ha veldig god finmotorikk og god kontroll, for jeg vil ikke ha den stukket inn noe lenger enn til... Å nei, vedkommende har kjempebra finmotorikk. Ok, da går jeg for kulepenn i øyet. To på kulepenn da, og en på brennmannet. Jep. Det er Elin som har sendt inn en e-post. Hei, Elin. Hei, Elin. Og hun gjør lurt i å fatte seg i korthet, noe som kanskje noen som skriver e-post føler at de må skrive lange e-poster til oss. Ja, det er vanskelig for oss å lese så mye. Det tar litt tid å lese så mye. Mm. Men Elin skriver, svigemor på middag hver dag resten av livet, eller FRP til makten for alltid og alltid. Mm. Det, hun tar utgangspunkt i at vi ikke støtter Fremskrittspartiet. Og at svigemødre er en negativ ting. Ikke sant? Begge de tingene er liksom automatisk. Men mange av våre lyttere støtter jo Fremskrittspartiet, men jeg tenker uansett hvis at du vil gå for Fremskrittspartiet for evig og alltid, så vil jo selvfølgelig også Fremskrittspartietilhengere ha litt grann variasjon. Jeg tror ikke Fremskrittsparti-fans vi ikke har de ved makten. Aldri! Nei. Mm-hmm. Er det gøy å la dem prøve en fireårsperiode? Jeg har ikke gitt dem en periode, en sortingsperiode. Ja, men ikke alltid, altså. Jeg tror jeg tar svigemor på middag hver dag resten av livet.
Jeg gjør det, ja. For da blir man sikkert venner etter hvert. Hvis man, er du uvenner med svigermoren din? Nei, men altså, hvis man i utgangspunktet da er uvenner, siden det blir fremstilt som en negativ ting, så mener jeg at da er det kanskje noe man blir like bedre etter hvert, når man blir bedre kjent. Jo, jo. Jeg går for Fremskrittspartiet for evig alltid, jeg. Så gøy du har gjort det. Ja. Det var mest interessant. Jeg prøvde ikke å ødelegge humoren, men det var vel mest humorbasert, ja. Du ødelegger humoren med den, altså. Takk skal du ha. Radioresepsjonen. Hva vil du helst være? Ville du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Nei, man tenker det på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Ja, og vi skal sparke i gang, vi. Jeg har lyst til å begynne med et som er, det er en del sånne Star Wars junkies, nerds der ute, som liker og at vi tar dem på alvor. Og vi skal ta et dilemma fra den mørke siden, One-Liners og Dilemmas Inc. Hei til dere. Og Star Wars dilemma står det her. Bli forført av den mørke siden og bli en Sith Lord eller en av de gode Jedi-ridderne. Mm-hmm. Ja, jeg vet, dere har alle sett disse filmene, ikke sant? Ja, men jeg synes at dette var veldig tungt på den ene siden. Jeg. Ja, for hvem er det som vil være en Sith Lord hvis man har mulighet til å være en Jedi-ridder? Ja. Det er liksom det gjeveste man kan være, da. Ja. Ja, ok. Det var veldig dårlig dilemma, det mørke siden. Og så begynner med den, da. Ja, men la oss si, jeg ville blitt en Jedi-ridder, da. Ja, jeg også. Alle ville blitt Jedi-ridder. Ja, selvfølgelig. Men Sith Lord er litt kult, sånn der lyssabel, da. Ja, da, det er med det. Sånn lys på begge sider. Har du det, de? De har det, de. De er de. Hvis du kapper det på midten, så får du to. Er det sant? Ja, det er helt sant. Så, ja... Ja, du ble i tvil nå. Han dør jo, han Sith Lorden, da. De klarer jo å ta knekken på til slutt i denne filmen der. Mm. Så jeg vil ikke vært akkurat han, da. Nei. Men de dør vel alle sammen, og Jedi der nå til slutt. Ja. Når det gjelder sånne lyssabler, så føler jeg at teknologien må komme veldig langt før man er villig til å stole blindt på at lyssablen virker hver gang man skal ut i strid. Ja. Så jeg skjønner jo at dette Star Wars, det er jo helt tydelig i fremtiden, har jeg forstått. Mm. Så da har man sikkert kommet mye lenger med å få sånne ting til å virke. For det er typisk at det ikke virker. Jeg har lyst til at før du får lyssabler sånn da, altså ekte lightsaber eller hva det heter for noe, så burde man ha sånne små lommekniver med sånne små lights som du kan spikke med, eller... Men man kan ikke spikke med det, for det er ikke skarpt. Nei, men du bare skjærer gjennom trevet da, hvis du spikker, men det er jo ganske, du får jo... Kan du lage ganske mye av treverk, selv med en sånn lyssabel? Ja, jeg skjønner meg ikke helt på den teknologien der. Nei, men det virker som om det liksom bare kutter over alt den kommer borti. Ja, ja. Står da. Ja, står da. Ja, ja, ja. Faktisk. Bjørn, har du lyst til å ta et dilemma, eller? Nei. Jeg har ikke egen PC. Ja, du har ikke egen PC, så Tore må lese opp et dilemma. Det kan jeg gjøre. Dette er i hvert fall et dilemma jeg vet at Bjørte hadde lyst til å ta. Det er fra Tommy Tomat. Hei, hei Tommy. Tommy Tomat. Han skriver, hvilket band ville dere ha spilt i? Rolling Stones eller The Beatles? Mm-hmm. Og jeg, hvis jeg skal begynne å svare, så ville nok jeg ha spilt i... Ja, hvorfor aller først? Hvorfor før jeg velger? Nei, velg først, og så hvorfor okay. Etterpå. Okay, altså, jeg lurer på hvordan rekkefølge. Jeg mente egentlig vi må debattere det før vi kan komme til konklusjon her. Du kan debattere i ditt eget hode, og så kan du komme med din konklusjon etterpå. Okay. Jeg har litt problemer med å velge, merker jeg nå. Jeg synes at Rolling Stones virker tøffere å spille i, men så ville jeg vært et mer toneangivende band, og kanskje en enda større stjerne hvis jeg hadde spilt i The Beatles. Ja. Så, men nå er Rolling Stones så stor at jeg mener det holder, så jeg går for Rolling Stones. Ja, men jeg kan bare si en ting. Altså, hvis man hadde valgt å spille i The Beatles, så er det da, du har kun, er det to eller tre å velge mellom nå? I The Beatles? Er George Harrison, han død? Ja, han er død. Han er død, ja. Mm. Da er det bare Ringo Starr eller Paul McCartney du kan velge mellom, da. Ja, Paul McCartney er jo ganske stas å være, da. Men han er litt døv. Ja, så spiser han ikke kjøtt, og det synes jeg er litt problematisk. Ja. Og da, jeg har gått for Stones, jeg. Ja. Jeg går for Stones, jeg også. Ja, to på Stones. Jeg går for Beatles, uten tvil. Altså. Hvorfor? De har jo lagt mye, mye kulere sanger opp gjennom tiden, og mange, mange flere, finere. Større, finere ikke evergreens. Rock, ikke mer rocka. Ja, men de har lagt en masse rocklåter også, altså. De har det, ja. Jeg har jo blitt så glad i The White Album nå. Jeg kjøpte jo det for 3 uker siden. Ikke sant? Så vet du hva? Jeg går tilbake på det jeg sa, og nå velger jeg også The Beatles. Nei, to på Beatles og en på Stones. Ferdig, når ferdig snakket. Litt, når du tenker deg litt om Tore, skal ikke du til Beatles, du også? Nei, det holder meg på stånd, se. Ok. 3, 3. Dette er 3, 3, 3. Du hører på. 3, 3. Ja, hallo, det er Bjarte. Hallo, brutteren. Det er Bruno som ringer. Ja vel, hva er det du vil? Ah, ikke vær så sur da, din kristne pikk. Jeg ringer jo bare for å fortelle at jeg har fått meg en jobb også, og så tenker jeg jo at du ville bli glad for å høre det, men så er du jo bare sur som en potte med piss. Ja, beklager, Bruno, det var ikke meningen å være sur, men så fisefint at du har fått et jobb og greier da. Ja, ikke sant? Men hva slags jobb er det snakk om?
barnehageonkel. Nei, du tuller. Nei, faen om jeg ljuger. Jeg jobber i barnehage her oppe på Tveita. Åh, det er en dritakul jobb, skal jeg si deg. Du, jeg tror ikke mine egne ører. Hva er det som har skjedd, og hvordan fikk du denne jobben? Jo, altså, det er en lang historie, men kort fortalt. Jeg skulle vanne noen blomster for en guk jeg kjenner, som hadde reist på ferie. Men da jeg skulle vanne, så viste det seg jo at denne guken var jo reineste blomsterfinn. Han hadde faen meg 2400 potteplanter rundt omkring i hele stua og kjelleren, så jeg brukte jo timevis på alle disse greiene her da, og da jeg var ferdig så sto jo liksom da pinken der på trappa og ventet på meg da. Åja, selvfølgelig ja, så barnehagen er samfunnstjeneste. Men er det så nøye da, Bjartis Pikken? Det viktigste er jo at jeg trives som barnehageonkel, ikke sant? Jo, jo, så hyggelig da, men hva er det dere gjør i barnehagen? Jo, vi trener ungene og vi litt sånn nærkamp og skyter på blink med gevær, og så ja, lærer vi dem sånn forskjellige kamuflasjeteknikker og litt grann om hvordan å holde kjeft så lenge som mulig under fientlige forhør, og litt sånn kampstrategi og så videre og så videre. Men jeg lærer ungene nærkamp og skyting og sånn. Ja, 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 ja. Mange av disse ungene her er jo serbere og tjetjenere og tamilske tigre som er jævlig hypp på å reise tilbake og slåss, ikke sant? Ja, når de blir voksne, ja. Nei, nei, selvfølgelig ikke. Men skjønner du ingenting da, ditt rasshøl? Dette er jo topptrente barnesoldater. De er dritproffe og livsfarlige. Og hvis jeg sier til en av disse råeste fireåringene at han skal rive huet av deg, ja, så gjør han det også! Så disse ungene skal tilbake og slåss i sitt hjemland? Ja, meningen er jo at vi i barnehagen her skal få laget en tropp på cirka 40 elite barnesoldater som vi kan sende på hemmelige skarpe oppdrag rundt omkring i hele verden. Men etter 2 år kan de selvfølgelig dra og lage et håret til helvete i sitt eget hjemland, hvis de ønsker det da. Etter 2 år? Ja, men vi må jo ha noe igjen for å lære opp disse ungene. Men de begynner seg bare til 2 år da, etter ferdig opplæring da. Jesus Christ, men hva sier foreldrene da? Foreldrene? Men altså, hvis vi skal gå bredt ut og liksom orientere Gud og Værmann om disse oppdragene, ja, så blir det jo ikke så jævlig hemmelig, gjør de det da? Du, Bruno, jeg har hørt nok jeg nå. Hva mener du? Ja, jeg må sende en fax. Fax? Hva faen? Ha det. Men nå har jeg jo ikke fortalt. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Wow, Lord! Lord! Dette her, det er så glede å ha denne spalten hver torsdag, fordi folk engasjerer seg så fryktelig, ja. Og de starter opp nye one-liner-verksteder overalt i hele Norge og deler av Sverige. Mm. Og ja, jeg vil bare ha sagt det da. Hvis man skal starte et nytt politisk parti i Norge, så burde man basere det på one-linere, altså et one-liner-parti. Folk kommer til å gå mann av huset, kommer til å knuse både Fremskrittspartiet, Høyre og Arbeiderpartiet. Jo, mann av huset kommer til å knuse, er det ditt kveld? Jeg er ikke fritt for at jeg hender at jeg rimer litt, hvis jeg føler at det passer. Du rimer, du? Ja, vi begynner rett og slett med en one-liner fra Øyvind på T-Kamp One-liner Forum. Ja, og han skriver, hva spiser kannibalene på lørdag? Nei, jeg aner ikke. Barnegrøtt! Æsj, ja. Jeg kan ta en som kommer fra en anonym. Ja vel. Hei, anonym. Nei, vet du hva isbilmannen sa før han skjøt sjefen sin? Nei, det er vanskelig. I hate you, eller why did you fuck my wife? Det er en voldsliner, dette her. En voldsliner, ja. No more Mr. Ice Guy. Nei, Tore, det er deg. Ja, jeg skal ta en fra Eiriks eventyrlige enlinje Angro. Hei, Erik. Hei, du. Engros Angro. Angro. Ja. Shit. Han skriver, hva er den mest religiøse grønnsaken? Er det noen som vet det? Det må være salaten, det. Nei, jeg tror ingen som klarer å gjette. Det tror ikke det. Kålrabbi! Det er kålrabbi da, som heter. Ja, ja, ja. Kålrabbi. Ja, vi tar en her fra... Det er så mye flott her i dag, altså. Det er fra byggmester Bergs Tømrer og One-Liner Verksted. Og dette her er enkelt... Dette er akkurat... Altså, det er oppskriften på hvordan One-Liner skal være. Synes jeg at den er enkel, liten og kort og konsis og grei, og litt grann drøy. Ja, kanskje ikke så drøy. Men hva er det mest usunne klovdyret? Det er altså det mest usunne klovdyret. Nei, altså, det lever usunt da. Ok. Nei, det vet jeg ikke. Frityren. Den kom bare smekker rett i fleisen på dere, tenker jeg. Det var litt overraskende. Jeg kan ta en anonym til deg. Hvem går alltid med våte bukser i Hollywood?
Ikke tenk grovt. Wet pants. Jeg vet ikke. I don't know. Jean-Claude Van Damme. Van Damme, ja. Ja, Van Damme, ja. Van Damme, ja. Ja, våt nederst, da. Du altså, blir ikke kliss våte gjennomtrukket av vann, bare fordi du er litt våt nederst. Noen ganger går det an å tenke at hvis den er sendt inn anonym, så er det en grunn til at vedkommende ikke vil ha navnet sitt på den. Mm. Og det at den ikke er, kanskje ikke er gøy nok. Mm. Nei, ja, kanskje, det, altså. Muligens. Ja. Ja, mm. Jeg skal ta en sånn... litt annerledes type one-liner, kanskje mer one-liner enn mange av de andre tingene vi tar. Er det en annerledes liner? Det kan du egentlig godt si, men ikke så veldig annerledes. Derfor er one-liner-jævelen. Hei, jævelen. Det er sånn her type liner. Ja vel, ja. Kom igjen, liner. Moren din er så fet at hun selger skygge! Skjønner hva som skygge. Kilopris da, eller? Ja, ja, det er vel mer kvadratmeter, tenker jeg. Ja, det er dobbelt-liner, det er dobbelt-morsom. Jeg kan ta en kjempegod en nå som kommer fra en som ikke er anonym. Han heter... Du hauset ut nå på forhånd? Ja, Skorpion Geir. Ja. Hei, Geir. Hei, Geir. Opphausingsliner, tror jeg. Hva? Hva sa du? En opphausingsliner. Ja, men det er du som gjorde det, da. Ja, det var det. Var du liner som gjorde det, liner? Vær så god, Bjørte. Hvem er den farligste terapeuten? Og er det en kjent person, eller er det som en type... Nei, det er med sånn titel. Hva med titel? Ja. Det er mange som er det. Ja. Kjør på, vær så god. Sinnspsykologen. Oh lord. Oh, det er safari. Nei, jeg tror det. Jeg kan ta en, er det meg nå? Jeg tror ikke det egentlig. Har du hoppet over meg? Ja, men det går an å rokere litt. Nå snur vi andre veien igjen. Ok. Det er fra Blade Runner. Vi går mot solen nå, ja. God gamle Blade Runner. Hei du. Ja, Runner. Vær så god. Hvordan ser man at en jøde har tatt inn på en campingplass? Nå skal du være forsiktig. Nå skal du være veldig forsiktig. Dette bør være ganske morsomt for at jeg gleder i hvert fall. Dette er morsomt. Er det på bekostning av jødenes historie? Så til de grader. Ok. Ikke, ja, jo. Han! Ta først og han er... ta oppsparket først en gang til. Hva er så vi får det med oss? Hvordan ser man at en jøde har tatt inn på en campingplass? Ble du i tvil om det? Han er den eneste uten fortelt! Den var innenfor. Ja, det synes jeg godt. Man kunne jo eventuelt sagt amerikaner, fordi de fleste amerikanere er også omskåret. Ja, men det er ikke, altså, amerikaner og jøde, hva er liksom det gøyale, mest gøyale ordet der? Ja, nei, amerikaner. Det er ikke bare på ordlyden. Ok. Ja. Ja, nå er det i hvert fall meg, og jeg, den har gledet meg til å ta, for den her synes jeg også er knakende god. Den skader ingen, og den er hyggelig på alle mulige måter. Fyr løs, Steinar. Det er fra Kjellegjengen, Vånlander Forretning. Hei til dere. Hei, Kjell. Vet du hvorfor Sovjetunionen var de første som fikk en satellitt ut i verdensrommet? Ja, det vet jeg ikke. Fordi amerikanerne hadde utsatellitt! Jeg gir meg en over. Det er mulig bare meg, men det virker som hele Norge bidrar i vannlønnespalten i dag, og det vet jeg at det ikke gjør. Mm. Men det er veldig hyggelig, og vi har en stor gjeng der ute som sender inn vannlønner til oss, og det er veldig, veldig hyggelig. Kan vi si at radioresepsjonen er det nye Arbeiderpartiet? Nei, det kan vi dessverre ikke si enda. Jeg tenker på det gamle, gode Arbeiderpartiet, altså. Vi er til nød RV, hvis du skjønner. Jeg er ikke så enig i det. Nå føler jeg at du snakker litt mot deg selv. Nå har vi fått hele landet i aktivitet. Ja, men selv om du føler det sånn på oss, så... Nå ødela du litt av det jeg hadde planlagt. Hva var det du hadde planlagt? Hva var det du hadde planlagt? Det med Arbeiderpartiet skulle være litt sånn... Nei, glem det. Ja. Jo, for hør. Nei, da, jeg har ikke planen. Ja, men si det du nå. Okay. Du skal få begynne, Tore. Alle har så masse på hjertet som du ikke vil si. Ja, det er litt den dagen i dag. Det fungerer ikke. Jeg tror heller jeg skal ta en one-liner. Jeg skal begynne med en hilseliner. Ja. Det er, altså er det lov med hilselinere? Ja da, det er fullt lovlig det, så lenge de er morsomme nok. Ja, men er de morsomme nok? Ja da, denne er kjempemorsom. Mm. For de det gjelder. Ja, noen ganger, så dette er en nålestiksliner, ikke sant? Ok, sånn mikroliner dette. Rett og slett, og den går som følger. Hvorfor kan ikke jeg danse når Jarle Valseth? Ja, det er morsomt. Gøy for de som kjenner Jarle. Ja, vær så god, Steinar. Ja, jeg tar en her fra Patrick, eller Pattebassen, som han kaller seg. Han er ildtiger og vekt. Han skriver, hva er Steinar Bastesens ynglingssnack? Det er vel noe sånn selgreier, er det ikke det? Ja, jeg skulle nesten tro det. Selfisk, tenker jeg. Nei, det er nesten valnøtter. Nei, det skjønner jeg. Jeg skal ta inn fra Ekornes Erlend. Hei, Ekornes Erlend. Hallås.
han sier hallo først, han også. Ja, ja. Og så kommer one-lineren. Hvilken celle i fengsel er den beste for modeller? Modellcellen, egen... Nei, jeg vet ikke, selvfølgelig ikke da, det er jo det jeg vil frem til. Fotoceller. Nei, det er fotoceller de da, vet du. Er det jeg som skal ta en da? Jeg kan ta en, jeg. Ja, det tror jeg er min tur nå. Ja, vel. Det er fra Espen R. Hei, Espen R. Og han skriver, i hvilket stjernetegn er Steinar født? Nei, det, for, det, jeg er født i fiskene, stjernetegn fiskene. Nei, du er ikke det. Nei. Du er født i overvekten. Er, ja, jeg er med på den. Gøy. Altså, det er ikke det at jeg ikke har en ekstrem form for selvironi, for det har jeg. Men jeg synes det der, det er jo ikke noen stjernetegn som heter overvekten. Nei, men du skjønner altså hva de mener der. Jeg skjønner at det er en vits, og det er morsomt å ta folk som har litt kraftig kropp og tulle med dem, men vær litt forsiktig. La oss si det var stjernetegn. Fordi, som hadde for eksempel hett fette da. Hva hvis jeg går etter sendingen nå og henger meg ute på handicapdassen her ute? Ja, du skal være litt forsiktig med hva vi sier. Jeg tror ikke du henger deg før du får den PC-en som du har bestilt. Det er sant. Ja. Såpass godt kjenner jeg det. Når den PC-en krasjer, da kommer jeg til å henge. Men altså, hvis det hadde vært et stjernetegn som het Fette, for eksempel, Fette? Han er født i Fette, så hadde det sikkert det vært like morsomt. Ja, det hadde vært gøy. Ja. Det hadde vært morsomt. Ja. Jeg vil kalle Espen sin one-liner rett og slett for en på-bekostnings-liner. Ja, det er det du er. Ja, det er klart. Da tror jeg det er meg. Okay, det er fra Drammen Rør og One-Liner, og den her er, den går ikke ut over noen. Nei, så bra. Veldig ryddig og fint. Det står her, hvilken er den sinteste bilen? Eller hva er den sinteste bilen? Hvilken bil er den sinteste bilen? Chrysler, jeg bare gjetter det. Ja. Lada. Nei, det er Mitsubishi. Ja, den var kul. Den går jo på bekostning av, folks, av bitcher da, selvfølgelig. Hvis du er bitch, så beklager jeg på det groveste. Jeg kan ta inn og jeg fra Levanger, Snekker og Black Metal. Hei til dere. Det er så rart at folk som driver med Black Metal også driver med vitser. Det hadde jeg ikke trodd. Det er de mest jolly folka, vet du, de som driver med Black Metal. Du er så stygg at mora di går på angrepiller. Enda! Forutsatt at du er født da. Ja. Ja, jo. Ja, hvis du er født, ja. Ja, ok. Vi tar den her fra Anonym, dessverre. Hva spiste kannibalen sist søndag? Ja, ikke på lørdag, for det er barnegrøt. Ja. Fredag. Ja, da tenker vi på den innfødte kompisen til... Robinson. Ja, Robinson. Ja, morsomt. Gøy. Det er rett og slett en Robinson Caruso-line her. Robinson Caruso? Ja. Han heter ikke det. Caruso. Caruso. Ja, Caruso. Caruso heter han. Mm. Skal jeg ta en liner, eller? Ja, vi må vel det. Vi må jo fortsette. Jeg kan ta, det er en tørr liner fra en jente. Hun heter Daniela, fra Bø og Lepsøy one-liner-verktøy. Det mener vel Lesbøy. Det ser grovt ut. Ja, ja, voldsomt. Ja, hun har sendt inn tidligere også. Det er noen knall til å fjerne. Bare litt til å stille det. Hvilket tema bør alkoholikerne holde seg unna? Ja, nei, jeg tror jeg vet det. Ja, gitt det. Nei, for da sier jeg det sannsynligvis. Hvis du vet det, så sier det. Biltema! Ja. Oh, Lord. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Post. Radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Postkasse! Nå hadde jeg et spørsmål her. Skal vi se veldig kjapt, så kommer jeg inn på det igjen. Mhm. Kanskje du må skrive med litt større bokstaver? Ja, det skal vi se. Jeg kan bare ta et kort her i mellomtiden. Det er Martin MB som skriver her. Har alle dyr, krypdyr, fisk og fugler navle? Og jeg har lyst til å si, Martin, det er lov å tenke seg om litt grann før man sender en spørsmål til radioresepsjonen. Fordi, hvilke dyr er det som har navle igjen? Jo, det er pattedyrene. Ok, stemmer det. Ja, men de kan ikke tenke seg om så sinnssykt lenge heller, for vi holder bare på i 2 timer. Det er sant, det. Ja. Men litt grann. Ja, okay. Jeg skal ta et spørsmål da som kommer fra Jon. Hei, Jon! Hva er den mest kontroversielle filmen dere har sett? Jeg så nemlig en film på fredag som visst nok skulle være den mest kontroversielle filmen fra USA i år, men husker ikke hva den heter. Var ikke kontroversiell, synes jeg. Nei. Og jeg kan jo fortelle at den mest kontroversielle filmen jeg har sett er en snutt på internett hvor en kvinne blir besteget av en pony som... Den varer ikke mer enn i 20-25 sekunder, men... Det er vel ikke, jeg mener ikke vel egentlig filmer, altså... Spillefilmer? Ja, det tror jeg altså. Ok. Nei, da... Da vet du ikke. Det er ikke, ikke sett noen spillefilm med det, ja. Altså en pony som bestiger en kvinne. Spillefilm med pony som bestiger en kvinne. Silkesvarten. Nei, det bestiger ikke det i hvert fall. Men jeg kan i hvert fall si at... Hesteviskeren.
Nei, det er den døveste filmen også, jeg tror ikke. Du blander den døveste filmen nå, ja. Jeg tror kanskje... dette er litt kjedelig. Kvinner i mitt liv er jo veldig kontroversiell, synes jeg, på mange måter. Hvorfor det? Nei, for den kan virke til tider provoserende. Jeg synes det er provoserende at han som er den blinde kvinnen i mitt liv er den mest klarsynte. Det synes jeg er irriterende. Ja, men det er som... det er kontroversielt. Ja, men da må jeg bare få lov å sitere Aerosmith igjen. I met a blind man who taught me how to see. Ja, men du skal ikke høre på hva altså Alexander Eik eller Aerosmith sier. De virker som om de har mye godt på hjertet. Da. Ja, men jeg... akkurat det der, det er litt søkt. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.